Ok, skal vi begynne? Vi begynner. Ok. Hei, velkommen til... Helt inn på nytt igjen. Fuck you, you. Ja, ikke sant. Hei, og velkommen til Oppgradert med Eirik Hans Petter. Jeg heter Hans Petter. Og jeg heter Eirik. Og har du spørsmål eller tips om dingser vi bør snakke om, er det bare å spørre på Facebook-gruppa vår Oppgradert med Eirik Hans Petter. Ta-da! Du, Oppgradert event, spesial episode. Alle episoder med oss er spesielle. Det er det som er deilig med oss. Vi er så spesielle, og når vi kan bestemme selv, så kan vi være enda mer spesielle. Dette er event-episoden, fordi nå har altså alle... Det her er det teiteste jeg vet om, forresten. Ja. Jeg gjorde det nå, jeg kjente at det gremmer meg. Ja. Hvorfor det egentlig? Altså, det... Fordi det ser dust ut. Gåstegn? Ja, ja altså, jeg har ikke noe mot gåstegn, men altså, det er noen som overdriver litt. Jeg synes du er fin. Ikke sant? Altså, da er jo ironi. Da, så... Ja, men også hvis du har jobbet litt med amerikanere, det har jeg gjort. Ja. Og de skal jo alltid ha ryggen fri. Sånn at jeg synes vi skal... Jeg synes... Å, Gud... Jeg gjorde jo sånn, jeg har ikke, men jeg tipper på det her. Men dette ble en lang digresjon. Alle, det var gåsteinene, ja, for det er ikke alle. Sikkert alle, men nesten alle. De store har vært ute med nye produktlanseringer i løpet av, var det vi fant ut, altså siste måneden av 4-5-6 ukene. Siden siste episode. Ja. Apple har vi akkurat sett på, det var nå. Amazon har hatt, Google har hatt, Microsoft har hatt, Xiaomi har hatt. Og de skal vi snakke om. De skal vi snakke om. Og så må jeg bare nevne Samsung. Ja. Det er jo litt morsomt, faktisk. Ja, altså, en av utfordringene til Samsung, og jeg har sett, altså, en av utfordringene med Samsung, er at de har så utrolig mange produktslipp. Ja. Altså, de slipper så vanvittig mange telefoner, og nye utgaver av Noten, og nye utgaver av tabene sine, og nye telefoner, og nye utgaver av telefoner, og så de har egentlig liksom bare slipped my mind, rett og slett. Det er litt gøy, de er så, men, og det morsomme som vi snakket om, og som er grunnen til at vi sitter her og har litt dårlig samvittighet, det er jo at de er jo egentlig dominante på det meste. Ja. Jeg så, og det, bare sånn forholdsvis, vi spiller jo det her inn bare timen etter at Apple-eventet 13. oktober er ferdig. Mm. Ja, så 13. oktober. Jeg sjekket med Telia og med ICE og Telenor for kort tid siden, når det kom da, til det som produktsalg av smarttelefoner i Norge, topp 10-lister og så videre. Mm. Og det er i prinsippet to aktører i Norge, og de 3-4 første spottene fylles stort sett opp av Apple, og de 6 resterende fylles stort sett opp av Samsung. Ja. Og det man ser da med Apple, fordi de slipper nye utgaver langt sjeldnere, det er jo liksom at selv iPhone X for eksempel, som er gammel nå, gammel, er du fra Østfold? Ja, ja, ja. Snakker litt sånn der du er fra. Ja. Fra Sandefjord, ja. Sandefjord, ja, gammel. Ja. Gummiperler, biler og båter, tuter og bråker. Okay. Og gammel, iPhone. Golf, som det heter. Yes, iPhone X. Ja, selv en iPhone X kan plutselig være oppe på topp 10-lista, liksom. Ja. Mens det som, og poenget mitt da, det er jo at med Samsung så er det er alltid nye telefoner hver bidige måned. Mm. Men de hadde et sinnssykt event nå for kort tid siden, som jeg da har dårlig samvittighet for at ikke vi dekker. Jeg har fått tilbud fra ICE om å få testet ut den her Friend Edition av Samsung Galaxy S. Og så husker jeg, de har så mange navn. Ja. S20, S10, F20. Jeg husker jo ikke, men det er også en 5G-utgave, ah. Så vi kommer inn på 5G-telefonen nå om ganske kort tid. Ja. Og så det som er fett i dag i disse teknologikrig-tider, altså mellom USA og Kina, spesielt, ja. Da, så er jo Samsung er jo asiatisk, men ikke kinesisk, det er jo Sør-Korea, ja. Og de er jo helt under radaren for både Donald Trump og Xi Jinping, de synes jo har null problem med det. Ja, nei, de er venn med alle de. Ja, så alle, de tror jeg kommer til å gjøre det ganske bra. Jo, og de gjør jo det, og så gjør de jo, og det var jo litt som jeg nevnte fra, altså når jeg var i Las Vegas i januar på CES. Ja. Den har jeg hatt så mye glede av den turen. Virker ikke det lenge siden? Jo, det er jo kjempelenge siden. Det er jo before, back in the days. Ikke sant? I januar var jeg i Las Vegas. Inntil COVID-19 så hadde du sånn BC, og, altså before Christ, nå har du sånn BC, before COVID. COVID. Ja, det er ikke tull. Men det jeg synes var fascinerende, som jeg jo ofte trekker frem, er at vi var på det store showet til Samsung. Og det som slo meg var at de viste ikke frem noen telefoner, ingen datamaskiner, ingen nettbrett. Altså det var ikke det som var fokuset. Det var deres
infrastruktur, deres inngripen, hvordan alle deviser var koblet sammen, det var treningsutstyr, det var kjøleskapet, det var denne lille bål i roboten som føk rundt i huset ditt og passer på, og hvordan egentlig alt med skjerm bare er en slags sånn, kontrollenhet. Og det de jobber med er jo nettopp å få være med i ditt privatliv, og hjelpe deg med alt. Men det var sjukt, det var sjukt. Altså, og så da kjører jeg sånn gåstein, hjelpe deg. Ja, ja, jeg er jo... For det er ingen økonomiske motiver her i det hele tatt. Selvfølgelig har de det, de selger jo shit, det er jo det vi driver med. Ja. Men altså, poenget var, en ting som jeg synes var helt fantastisk kult, det var, de viste frem sitt trenings, altså hjemmetreningsstudio, som er, det ser ut som en slags sånn robokopp-slett. Å ja, som du kledde deg, ja. Og så var det en som fikk komme opp og prøve det, og på med sånne VR-briller, og vi fikk jo da se hva vedkommende så i VR-brillene, og det var det feteste treningsstudio du noensinne har vært på. Ja. Og da kan man liksom, dette er din personlige trener, den vet målen du har satt deg, hvis du da skulle ta knebøy, så du at du, det var stang, du kjente at du tok stangen, ikke sant? Og maskinen tilpasset seg, du hadde alle apparater i, det var dødsfett. Hadde de visst det de vet nå om covid, så hadde de investert mye mer i akkurat det der. Få det ut, ja. Ja, for nå som folk da trener hjemme. Altså, og det Men det var en ting, og da, ikke sant, det, når du hadde trent, så var du da registrert, for det gjør man jo gjennom alle apper, hvor mye du hadde trent, hvor mye du hadde forbrent, hvor mye trenger du nå å spise, og hva burde du spise, og hva har du i kjøleskapet, og hva kan vi lage nå for at du restituerer riktig. Så masse spennende, og selvfølgelig mye overvåkning og hjerte og samarbeid med The World Health Organization, og Hearth, det var ikke World Health, det var noe annet, men kjempespennende. Kanskje World Food Program. World Food Program, og nei. Ja. Men nå har jeg plutselig ikke så dårlig samvittighet til Samsung. Nei, nå har vi dekket Samsung. Ja. Ja, nå har vi hatt vårt eget lille Samsung. Men vi skal komme sterke, altså, vi skal i hvert fall ha Samsung mer på radaren. Det skulle bare mangle. Skal vi ta Apple-eventet da? Ja, nå har vi har jo dekket det live. Det var veldig gøy. Det har vi lyst til å gjøre, har vi tenkt. Jo. Det har vi tenkt. Det vi må finne ut av er jo hvordan kan vi gjøre det uten å bryte opphavsrettigheter eventuelt da. Ja, for vi ble banned on YouTube. Ja. Fuck off. Ja. Jo, og det er liksom sånn, du vet jo ikke, var det fordi musikken for eksempel var lisensiert? Mm. For det var mye musikk. Vi satt jo i halvannen time og så på en ren reklame. Det er nydelig. Ja. Eller var det, altså, så musikken kan ha vært, det kan jo selvfølgelig ha vært da at Apple vil hindre at folk som oss da gjør akkurat det vi gjorde. Ja. Vi kjørte jo fullskjerm noen ganger også, fra Apple-eventet. I aller fleste tilfeller så kjørte vi jo at vi satt og så på skjermen, og så filmet vi oss. Det kan jo være at de aksepterer. Men dette var på ikke. YouTube, vi ble jo ikke banned on Facebook. Nei, men vi vet jo at, hva heter det, stop copyright for hate. Altså, det er ikke en kampanje som har blitt kjørt på Facebook, for å si det sånn. Nei. Men nok om det, det skal vi prøve. Det var gøy. Men nå, Apple-eventet, tre store ting, eller tre ting. Ja, var det det? Det var jo tre ting. Ja, hva da? Nei, jo, ja, nei, tre, jeg leser lista av det. Det var to ting, og en ikke-ting. Yes. Ja. Men HomePod kom i ny lekker mini-versjon. Ja, og den heter jo HomePod Mini, faktisk. Ja. $99, smart-høytaler, som designmessig, og vi kommer inn på Amazon etterpå, designmessig var identisk, hvor jeg går vekk fra så rør. Ja, til ball. Til ball, eller kule, sphere, kule. Som er liksom det sphere. Riktige amerikanske ordet, sphere. Mens det som var kanskje en av de store tingene som de ønsket å få frem, en ting var ny design og liten, men det var det som på Google heter announcement eller noe sånt. Nei, broadcast. Broadcast, ja, som de kallte intercom. Intercom. Ja. Og da plutselig når du nå, for jeg er veldig glad i hva heter det for noe? CarPlay. CarPlay. Ja. For da har jeg jo plutselig det jeg liker å ha i bilen. Mm. Da får også, da har jeg også Siri i bilen. Og når du har det, og du er her, nå høres det ut som vi er gift, det er ikke så langt unna, så kan du kalle meg opp. Ja. Erik, nå må du komme hjem. Men har du, ja, for du har ikke testet deg på Google? Nei, det er litt kjedelig hjemme hos oss, for der er du på steroider. Ja, jeg har jo lurt inn Hue-lysene, er liksom min store greie. Ja, og da blir det ekko. En liten ekko. Ja, okay. Nei, ikke ekko, jeg har en liten sånn Google Home, puck. Ja, du har det. Ja, og det er veldig kjedelig å kjøre announcement på en. Ja.
Det blir litt... det blir veldig dumt. Meta. Meta, ja. Kom ja. Og spis her. Altså, ja, men ja. Det er akkurat det vi bruker det til. Vi bruker ofte til akkurat det med... Altså, jeg kan jo også da, i bilen i dag ta fram Google Home-appen ja. Og si da, hey Google, kringkast, ja, nå, for de som hører det, unnskyld. For da begynner, ikke sant? Ja. Og så kan jeg, hva er meldingen, sier Google da tilbake, og så kan jeg si hva meldingen er, og så blir det kringkastet til alle høytalere. Alle, ja. Så det er jo sånn klassisk når det er mat, for eksempel. Mm. Og det het da, sa vi det, Intercom? Intercom. Ja, så det var HomePod-en. Ja. Og det er ikke, altså, enn så lenge så sliter jeg med å bli imponert over et produkt som Apple mener er helt amazing, men som de fortsatt da ikke har valgt å kjøre ut på apple.no. Altså, det har ikke vært tilgjengelig i Norge. Nei. Og på de to-tre årene som HomePod-en har eksistert, så har de jo hatt en vanvittig lav markedsandel. Sånn ser den ut da, hvis noen lurer. Nei, det var deg det. Der. Der, ja. Det er HomePod-en. Ja. Pent, mini. Altså, designmessig pent. Ja. Presentasjonen under det eventet var jo helt sykt. Ja, og det er de. Rå på. Ja, ja, ja det er ingen som kan... Vi har jo kan... sittet nå, som du sa, altså, det er ikke bare at vi har sett på en reklamefilm. Vi har sett på en reklamefilm i 2 timer. Ja, ikke sant? Og kost oss. Frivillig. Med smågodt ja. Og cola. Yes. Coca-Cola, altså. De er flinke. Ja. Skal vi ta iPhone 12, da, som Oi. Alle har sittet og ventet på? Ja. Hvis... ja skal jeg ta... Jeg kan ta den, jeg har jeg kan noe her. Kan du bare ta opp min ja. Skjerm hver? Din skjerm, ja. Litt rusten. Der, ja. Der er vi, og da kan vi være med opp i hjørnet. Ja. Hallo, ja. Ok, så ja. Her har vi jo... Vi har jo da iPhone 2, eller iPhone 2, nå skal du høre. Nå tok jeg iPhone 12 Pro, da, og iPhone 12 Pro Max. Men de slapp jo da 2 andre iPhone 12-enheter. Vanlig mm-hmm. iPhone 12, mm-hmm. og iPhone 12 Mini. Mini, ja. Designmessig veldig lik den her. Hvis du tar den opp der. Altså den er uhyre lik den her de, ja. Altså, selv linje, altså selv de der små strekene her nede som typisk har vært litt sånn skille for antenne blant annet mm. var identisk. Knappene på siden er ikke runde lenger. De er avlange, men sånn rent designmessig så er det ganske likt. Ja. Det som selvfølgelig da er fett da med iPhone 12 mini, er jo at den er jo mindre omtrent enn den her, men den har større skjerm fordi du kjører skjermen helt ut. Ja, for den var ikke stor. Nei, den var veldig liten. Ja. Den var såkalt mini. Mini. Det er fint. Ja. Ja. Og så var jo prisen ganske mini også, 599. Hva er startprisen på? Startprisen. Ja. Vet du hva, det er så gøy at vi har blitt sånn bare 6000 kroner. Ja, de slikk og ingenting for en telefon. Det er fælt å si. Ja. Men sånn har det blitt. Ja, ja. Og det var den, men ja. Ja, så, ja, men altså, felles for alle iPhone-ene var jo A14-prosessoren. Mm. Da, vi bør ikke gå i teknisk detalj, men vi snakker da den samme prosessoren som da er den nye iPad Air. Så det er jo en prosessor som er den kan funke på mobilen i ganske mange år, tror ja, jeg. Tror jeg. Ja, men det er jo litt gøy. Altså, dette er jo ditt fagfelt, holdt jeg på å si. Men hva var det du sa? Hvor mange millioner kalkulasjoner? Ja, det vi sa... Nei, ja, ok. Det var jo 2 ting som er viktige tall hvis man skal bli sånn ja. Tallfest da. Det at det er plass til 11,8 milliarder transistorer i en så liten mikrochip da. Det er gøy. Og den er jo også bare noen... Nanomillimeter. Ja, ikke sant? Det er jo ingen høyde i det hele tatt. Og det er ikke... Altså, du må ha robotteknologi for å produsere det så smått. Og forstørrelsesglass. Ja, for eksempel. Og det, jo, men vet du hva? Altså, det har blitt så smått nå, helt sånn seriøst. Da. Så har man jo snakket om eksponensiell vekst, og man har snakket om Moore's Law, som sier at prosessoren blir dobbelt så kraftig, øker 100% hver 18. måned, ja. Og blir mindre og mindre og faller i pris. Nå er den opphevet, den loven, for nå klarer du ikke lenger å presse flere transistorer inn. Og transistorer er jo brytere som skal da få liksom ting til å skje. Da. Det andre tallet som var stort, det var jo da hva vi sa da? 11 000 milliarder operasjoner per sekund. Ja. Altså regnestykker eller kalkulasjoner, beregninger per sekund. Ja. Og det var jo blant annet for å drive da machine learning-prosessoren som brukes til alt da. Ja. Ikke sant? Nei, og det er gøy, og det kan gjøre fantastiske. Men det er nok tall videre. Det kan gjøres fantastiske ting. Så, men det...
fellesnevneren for alle telefonene, uavhengig ja. Mini eller den aller største, prosessoren, samme prosessoren, ja. 5G ja. Var jo det alle forventet. Ja. Fortsatt ikke 5G-modem som Apple har laget selv, så det er jo fra en tredjepart, men det spiller jo ingen rolle. Okay. Og da er vi jo liksom oppe i 4G-hastighet under det de da veldig ofte sa, ideelle forhold. Det vil si limt inn til den 4G-masta. Jeg gleder meg til å teste 4G selv. Har du ikke den her? 5G, mener du? No. Nå sa jeg 4G. Ja, sa jeg 4G hele tiden? Ja, sa 4G. Men han mente 5G. 5G, er det mulig? Ja. Gleder jeg. Men sa jeg det hele tiden? Nei, ikke helt. Konstant? Konstant ikke. Nei. Okay. 5G. Du 5G. Falt. A14 år falt jeg ned på teknologikunnskapsskalaen, så det holdt jeg. Men du løftet mot lim til 4G-masta. A14, 5G, LiDAR-scanning. Ja, LiDAR-scanning. Ja, og så er jo resten egentlig størrelse og forholdet mellom 2 versus 3 kameraer. Ja. Og pris da. Og pris, ja, ja. Ikke sant? Så, men Proen har, altså den vanlige har 2 kameraer, Proen har 3 kameraer. Ja. Vanlig og wideband, og så har da den tredje kamera på Proen og Pro Max er ultra-wide. Ja. Og Pro Maxen nå er større enn, dette her er min iPhone 11 Pro Max, 11 Pro Max og den nye 12 Pro Maxen er større enn denne. Ja, jeg mener den der er 6.2, og den 11-12 Pro er 6.1, og 11-12 Pro Max er 6,7 tommer. 6,7 tommer. Ja, og da begynner det å bli nesten en iPad sånn Mini. iPad Mini. Det er ikke så himla langt unna. Hallo? Men det er bra for oss som begynner å bli litt kort i arma. Ja. Og hvor ofte prater du, når du prater i telefon, hvor ofte prater du med telefonen din til øret? Versus? Nei, egentlig ikke så ofte, bortsett fra at de der fuckings AirPod-proene mine, de har jo begynt å skurre, så de skal på, til doktoren. Ja. Ja. Men ellers ikke. Nei. Så det var telefonen, og så var du litt oppskjørtet ja. Over at de fortsatt har... Du merket det, ikke sant? At jeg liksom klart, jeg var jo forhåndsinnstilt på at nå skal jeg oppgradere fra 11X. Ja, ja. Og så dro du på det. Men jeg synes jo det er litt, det er nesten litt charmerende at grunnen til det er den dumme ladekabelen. Ja. For okay. Det de ikke gjør er å gå over til USB-C. Nei, og jeg skjønner ikke det. Også når de vært da... Ja, men vi skjønte jo egentlig når vi begynte å risse, for det er antagelig alle tilleggsting. Som finnes. Ja, ikke sant? Ja. Som da ikke de lager selv, men alle typer avtaler de har med diverse selskaper, som antageligvis da... Altså, for du må jo kjøpe lisens for å få lov til å produsere utstyr som da tar i bruk Lightning-porten. Her er det nok noen sånne ting. Kontraktuelle. Alle maskiner, iPader og alt med seg, har nå USB-C, men ikke den nye iPhone. Men det vi glemte å ta, som vi fikk litt ståpelse av begge to, som også er veldig charmerende, det har jo ingenting med liksom mega og giga og milliarder av kalkulasjoner, det var jo den nye magnet... MagSafe. Ja. Hvor du da har trådløs lading, det var kult, klikk, men... Og de hadde noen ladere sammen, reise til både klokker MagSafe og wallet, MagSafe charger. Men så hadde charger. Du da coveret, ikke sant, som du, de klikker på, og særlig den lille kortholderen som du da klakk på. Boom. Og som du sa, her åpner det seg jo, jeg gjetter på i morgen, kanskje senere i natt, hvis du går inn på mitt favorittmerke av sånn coveret, Nomade. Ja, så er det lansert. Så er det lansert med holdere og magnet, og i bilen du bare klikker den på. Ja. Ja, jeg likte det ekstremt godt. Ja, det var klart. Men du så jo da, hvis du tar den da, biten som er veldig positiv, MagSafe Wireless Charging, så var det jo da med MagSafe-ladingen til Apple, så kunne du få opp til 15 watt, altså effekten på lading. Med vanlig Qi-baserte, som er standard for wireless-lading, 7,5 watt. IKEA Qi-ladere ligger på typisk 5 watt, mot da type 30-35 watt, som er, jeg tror det var på den 11 Pro Maxen din. Og så er vel noen Huawei og Samsung, tror jeg, oppe i 40 watt, hvis ikke jeg tar helt feil, med kabel. Kabel, og det, da handler det om egentlig tiden det tar å lade opp telefonen. Også, men som jeg sa til deg, altså, jeg bruker jo som mange andre telefonen veldig mye, og denne lader jeg faktisk stort sett
bare hver natt. Det beste use case da, det kommer jeg på akkurat nå. Akkurat nå faktisk. Akkurat nå. Jo, men altså, breaking, just in. Yes, hør yes. Da, ja, men hør da, for at det, de pratet jo mye om at skulle liksom type iPhone 12 bli den første telefonen uten port i det hele tatt. Ja. Og nå som de kom da ikke med USB-C, så kan man jo lure på neste generasjon, altså iPhone 13 da, kanskje den da dropper porten altogether. Og det, og, for da skal du bare gå for trådløs lading. Og da tenkte jeg, fordi jeg snakket om det lenge, at det skal liksom bli standard, for det vil jo redusere masse søppel og bla bla bla. Men, tenkte jeg da, da blir du avhengig av å ha mobilen liggende på lading, da kan du ikke bruke den mens du lader den. Nei. Men det løste de jo med MagSafe-en. For da er det bare en magnet med den som går ned til laderen, ja. Til kabelen. Det er veldig gøy, for den er liksom kabelfri. Men med kabel. Ja, med kabel. Ja. Men da er den i hvert fall mobil da. Ja, ja. Så? Men det er smart. Det var Apple-eventet, men så var kanskje de to skuffelsene som ikke kom. AirTags. Har vi jo snakket om for lenge siden. Ja. Det er altså sånne sporingsbrikker, NFC-brikker eller annen teknologi. Veldig mange av oss har hørt om tiles. Ja. Vi har kjøpt sånne små tiles som er festet til lommebøker, nøkler og alt mulig, som vi da kan finne innenfor Bluetooth-rekkevidde. Mm. Det, og det, er jo, det funker jo hjemme, 15, 20, 30 meter. Men så jeg tror vi tok det opp da kona mi hadde vært i New York og mistet sin iPhone. At liksom, tenk om det var noe universelt som funket liksom globally. Og AirTags til Apple skulle jo funke sånn, for da skulle du kunne miste telefonen din, men med da den blåtann-teknologien, så ville den da sende signalet til den første iPhone den fant, som da ville beame signalet opp til iCloud, og tilbake til din iCloud-konto hvis du satt med laptopen din. Hipp hurra, halleluja, og så videre. Og det trodde jeg skulle komme da i september, og det gjorde det ikke. Jeg tenkte, ja, da kommer det selvfølgelig sammen med iPhone 12. Jeg tipper på, det som slo meg nå er at her er det noen batteri-ladeting eller noe sånt som de sliter med. Ja. Fordi jeg eller hadde COVID, sånne tile, eller noe, en annen variant. Ja. Og det som var, det var kjempegøy, bortsett fra at hver gang du hadde et sånn snev av behov for den, så var det jo tomme for strøm. Ja. Men det andre som du hadde veldig store forhåpninger til var Apple headphones. Trodde, ja, ja. Jeg trodde at ta så ta opp skjermen, jeg skal bare vise frem de taggene sånn som de tror det kunne ha sett ut. Everything we know so far, og det er jo da 9. oktober, så det er bare noen få dager siden. Ja. De trodde at det her skulle komme da. Ja. Ja, det jeg trodde også skulle komme i dag. Altså, det er ikke sånn at jeg mister nattesøvnen min på det. Det var jo sikkert bare til å ta tilbake. Ja, du har også opp i hjørnet der. Ja, ja, ja. Ja, det jeg trodde skulle komme var jo at Apple sine Beats, hodetelefonene, som de da kjøpte for noen milliarder av, han er det godeste, Dr. Dre. Dr. Dre. Så har det vært snakk om at de skulle kutte ut Beats-navnet og erstatte det med Apple, og det trodde jeg ville komme nå i dag. Så, men det er ikke jeg også sånn, de kom ikke med det, så jeg skal kjøpe iPhone 12. Nei, men det var ditt, du var, ja. Men, så det var mer det sånn... Var, det var det. Og det da, var Apple-event, egentlig. To timer, det var kvarter med HomePod, og en time og tre kvarter med... Nei, det var litt mer HomePod. Ja, de brukte mye tid på iPhone. Og de brukte, jeg synes de brukte nesten for liten tid med kamera, så det var liksom ikke, det var et par ting som var kult med kamera. iPhone 12 Pro Max, blant annet. Ja. Så hadde du fått nå night mode på alle kameraene bak og foran. Og så så jeg bare by accident her, at du hadde også da fått nå, hva heter det da? Timelapse i night mode. Det er faktisk ganske heftig også. Timelapse i night mode, ja. Ikke sant? Hvis du, sånn som jeg som er ute på natterstid, på telttur og så videre, hvis jeg kan sette opp da iPhone 12 Pro Max da, når det er natta liksom, og likevel få opp, så du det siste bildet når jeg var ute her over Songsvann, det var jo night mode med Huawei-kamera. Og en av utfordringene med nattmodus da, er jo at det er lite lys, så bare litt endring kan egentlig skape veldig stor forskjell, i et, hvertfall i en sånn timelapse. Så her kommer LiDAR-scanningen inn LiDAR. Da på toppen av det hele. Tenk deg hvor kult, nei, det spiller kanskje ikke noen rolle med night mode. Jeg bare tenkte på sånn, det er veldig gøy med sånn stjernehimmel. Ja. Nei, men timelapse tenkte jeg på. For da kan du få, da ser du stjernene. Yes, korrekt. Så da, ja, ikke sant? Og da vil du kunne ligge og sove da, mens den står og tar opp. Våken. Yep. Slipper å være våken. Du, kjempebra. Ok. Da er det var Apple. Ja, du skal ha, garantert. Du skal ha iPhone Pro Max, garantert? Ja, jeg er nok ganske sikker på det. Fra $1,099?
til tippe på 1300-1400 tipper jeg da. Ja. Du skal nok ut med 14-15.000 kroner, for du skal vel ikke ha 128-gig-utgaven, 256. 256 holder, det har jeg på den der, ja. Og det holder. Ja, samme. Og så er jeg bare ikke 100% sikker. Og som er at iPhone 12 kan du forhåndsbestille i dag, 13. Begynner å leveres allerede neste uke. Stod ikke noe land der, så antar jeg Norge er inkludert. Ja, ja. De pleier å, sånn som jeg har erfart her i hvert fall, er at de får liksom tildelt en batch. Mens 12 Pro Max, det var først 4. november, var ikke det? Ja, det var i hvert fall begynnelsen av november, og så shipment i type midten av november. Ja. De vil jo ha det her ut til årsskift. Ja, ja. Altså julegaver og the whole shopping. Ja. Ok, skal vi ta Amazon da? Hvor lenge har vi holdt på nå allerede? Nå har vi holdt på i halvtime, ja. Vi sa vi skulle holde på i 5 minutter. Nei, nei, men det er helt klin umulig når det kommer til Apple. Men Amazon hadde sittet og vent her for litt siden. Ja. Der var jo... Det var, altså, jeg husker det var jo en som la ut en video på Oppgradert, som jeg tenkte, dette er jo aprilspøk. Ja. Dette er bullshit. Ja. Kan ikke vi begynne med det kamera? Jo, det er gøy. Du tenker på, ja. For det skal vi ha. Ja. Det skal vi ha. Den har jo jeg, nå ble jeg litt sveiseblind her. Jeg må bare få fram en slags muspekker. Her. Dette er gøy. Dette er gøy, og det er freaking skummelt. Ja, nå har ikke jeg noe lyd der, så det spiller. Nei, det, vi kan jo bare prate om det. Men se her, ikke sant? Her, og det er da rett og slett... En drone. Ja, for du så, det som første som skjedde på den videoen der, var jo at det var en annen device som oppdaget, altså en sensor, sånn sensor i døra, som oppdaget bevegelse i døra, og så dronen da som gikk opp. Og det jeg leste om... Og det er fra Ring, bare vi må nevne, Ring. Det er Ring da, for de som ikke ser alt det her, så er det jo Ring som vi har elsket i flere år, Ring Doorbell blant annet, som ble kjøpt opp på Amazon. Ja. Så det var jo sånn her massivt slipp, mest av alt egentlig fra Ring-delen av Amazon da. Ja. Og dette kom, det her heter da Always Home Cam Drone. Ja, og det, men det som også var kult, synes jeg, var at du lærer den jo, for du deler opp huset ditt, kan gjøre i zoner eller rom, og da kan du også, en ting er når alarmen går, så vet den at det var døra på soverommet, flyr den til soverommet. Men du kan også åpne appen, gå live, si sjekk stua. Ja. Tipper på at det er en slags fjernkontroll der, men det er vel så du kan liksom fjernstyre den, men du kan i hvert fall da velge hvor den skal fly igjen, eller den flyr litt hvor det skjer noe. Og her kan du helt sikkert, dette var en av de store oppgraderingene som Ring softwaren kom med på litt siden, at du kunne begynne å seriekoble og lage hendelser hvis kamera i garasjen oppdager bevegelse, så kan den også starte filming andre plasser i en sekvens. Jeg har satt meg på sånn her, for det er jo ikke, produktet er jo ikke tilgjengelig enda. Nei. $249, sier at det skal komme i 2021. Mm. Og her er, altså her er begge vi to, sånne klassiske kjøtthuer, som legger all form for privacy til side. Yeah. Altså, de flagger, altså du så jo sloganet, privacy you can hear. Ja. Yeah. Personvern du kan høre. Høre, ja. Og i og med at det er liksom, det er et selskap da, som med, altså de har fått massiv kritikk for Ring Doorbell i USA, vel å merke, for de har jo inngått da avtale med forskjellige politidistrikt og deler liksom videoer og så videre. Her sier de at ikke de skal gjøre det. Mm. Så tenker jeg, ok, kan jeg tro på det? Det er jo en ting. Kommer det til å skje i Norge at de kommer til å dele? No way in hell. Nei. Så sånn sett så er jeg litt sånn rolig med det. Men så er det jo sånn, du slipper da verdens største retailer da, inn i hjemmet ditt, ikke bare med mikrofoner, men også da med kameraer, som da kan objektidentifisere hva du er, har i huset ditt. Antageligvis da slå det opp og finne ut hvor gammel den siste sofaen er. Og er ikke det deilig? Få matchende puter. Altså jeg som er helt ute og sykler. Men det er det som er psycho. Ja, det, kan, det blir topp. Dette blir topp. Altså du har jo sagt det før, privacy is dead. Nei, men jeg tror... Ja, det er det jo. Det er det jo. Men jeg tror også, det handler jo om, som vi vel har snakket om før, altså en av de virkelig krevende tingene for bedrifter nå, og selvfølgelig Amazon og Ring og alle andre, er jo å opprettholde den tilliten de trenger. Fordi at begynner den å bli rusten, så ryker de dronene og ringklokkene ut. Ja. Men det jeg synes er kult da,
her er at vi har jo likt Ring lenge, og det er et eller annet med liksom, hvordan de tenker. Nå har de fått alt det andre til å funke ganske bra. Det er lett å sette opp, det er stabilt, yes. Det er liksom, det er bra. Og så har de nå flyttet seg videre. Dronen er en ting, det er nesten ikke, men det er, ikke sant, det er så kult at jeg får vel ståpels bare å tenke på det. Men så har de flyttet seg inn i bilen. De har nå car alarm. Det er jo en ding som du kobler til bilen. Og i samme serien, ja. Oppe i samme appen, de har Calm Connect, som da du sa du kan få, jeg kan ikke få. Ja, for jeg har Tesla. Også, du, kort fortalt så var det da en dings du kobler til bilen din, som tar i bruk sensorene og kameraene som er i bilen. Ja. Og så har du da det som heter Ring Car Cam, hvor du henger opp rett og slett et kamera i bilen. Og det litt morsomt er at alarmen går, bilen blir stjålet, du kan se hvor den beveger seg, og du kan skru på kamera, ja. Og du kan antagelig også snakke med han jøkken som sitter her, for det er jo en han selvfølgelig som er på bilen. Hvis du da har Tesla, så kan jeg sette den i valet mode, og da kan jeg bestemme hvor fort den bilen kan gå. Jeg hadde satt den i valley mode ved en accent en gang. Ved en accent, om veldig så engelsk. Ved en tilfeldighet faktisk. Og skjønte ikke hvor, altså det var ingenting på bilen som funket. Fikk ikke opp, da, altså når jeg satt den i valley, du vet hva valley, du har jo vært i USA mange ganger. Hva heter det da? Sånn parking. Ja, valley parking, da gir du det over til en mann som, eller stort sett menn da. Uten å generalisere. Som parkerer da, bilen for deg. Riktig, på et hotell og så videre. Ja. Og i valley parking så kan du sette det på Teslaen da, hvor fort den maks den kan gå. Den akselererer helt hinsides dårlig. Jeg fikk ikke opp handskerommet. Ingenting funket egentlig, annet enn at jeg ikke hadde å kjøre med den. For det er jo en kjensgjerning, vet du, at de gutta boys som er 21,5, som da får fete biler, de grisekjører jo med de bilene. Før de parkerer den, ja. Det mest jålete jeg har gjort, faktisk, jeg var en gang i Miami alene på konferanse, og så hadde de sånn Jaguar, hadde sånn test, du kunne leie veldig billig Jaguar. Så jeg leide en F-Type, det er den sportsbilen til Jaguar, kruset rundt alene i Miami, så hadde fått handleliste av jentene hjemme, kjørte inn på et sånt, som viste seg å være et litt high-end kjøpsenter. Der var det sånn parking guy. For jeg skulle egentlig bare spørre om hvor man parkerte. Og da kom han og tok nøkkelen. Jeg tenkte, fuck it, la han gjøre det. Jeg dro inn og shoppet, og så når jeg kom til, så var jeg sulten. Så skulle jeg spørre han om hvor, liksom, hvilke restauranter som var fine. Da tok han alle varene, satte i bilen. Så når jeg kom tilbake fra lunsj, så sto bilen klar med alle varene i bagasjerommet. Have a nice day. Sir, da tenkte jeg, det er deilig å være jordet innimellom. Ja, ikke sant? Det er jo det. Ja, det var nydelig. Det er noe annet enn å kjøre T-banen i Oslo. Nok om det. Ja. Det var Car Cam. Ja, og de hadde den, ja, også hadde den andre gøyale tingen, som nok kanskje er mer aktuelt i USA enn i Norge på mange måter, men det er den som heter Ring Mailbox Sensor. Som jeg vet at du kommer til å kjøpe. Jeg har jo skrevet meg opp på den allerede. Og det er en liten sensor, putter i postkassa. Da får du både varsel om at postkassa blir åpnet og lukket, og at du da har fått post. Men det er ikke kameraen der, det er bare en sensor. Der er det bare en sensor, og som varsler. Og så kunne du vel også, for det var noe med at hvis du var redd for at noen rappet posten din og litt, jeg må innrømme at der er jeg også enda mer i kjøttet. Litt fett sensor i postkassa! Jeg har ikke helt satt meg inn i alt den kan gjøre. Men det blir gøy. Nei, men jeg innbiller meg også at det er jo noe med disse her amerikanske postkassene, vet du, med sånn flagg på som han postmannen tar opp. Altså, det var noen greier der som jeg lurer på om kanskje ikke nødvendigvis er sånn out of the box i Norge, men det finner vi ut av. Åja, jo. Men det er litt avhengig av hvordan du fester det. Ta opp min skjerm nå. Take up your skerm. Ja, her er det. Ja. For du ser jo den du har da, det er jo en motion-sensor som ligger der. Ja. Og den antageligvis da reagerer, nei, det der er bare advarsel. Ja, ja. Den der vil reagere på motion, så den må du sette, hvis du har en vippepostkasse, så er det jo da selvfølgelig, så er det jo avhengig av at den da er innenfor rekkevidde nettverksmessig, for den blir jo ikke levert med et SIM-kort. Nei, vet du hva, det har jeg tenkt på. Når kommer, så hjemme så har jeg Google, hva heter det for noe? Wi-Fi Mesh, tjohei. Nå må de snart lage, nå må de snart lage noen sånne wifi-ting til å ha ute, som tåler vær og vind. Fordi man skal jo rekke hele nabolaget og litt til. Ja.
Og det her, vi kommer da inn på, ja, nå har vi fortsatt på mine notater der. Ja, men kan vi ta bort sleng, ja. Men det er der vi kommer da inn på egentlig det som var veldig stort, som ingen norske medier har skrevet om da, som er da et prosjekt som de kaller for Sidewalk. Du hørte det først på oppgradert med herrekonsulter. Ja. Ja, men det er faktisk ikke langt unna, altså. Nei, det er gøy, ja. Og det er liksom de småtingene som kanskje, og det her er jo for så vidt da, det kan være skummelt, men for det meste så er det veldig, veldig positivt. Så la oss si at, la oss si at Sidewalk eller Amazon er jo ikke stort i Norge, så det her vil jo ikke funke før vi egentlig har da amerikanske tilstander i Norge når det kommer til Amazon-enheter. Mm. Så Sidewalk er en bitteliten protokoll som blir utstyrt i alle Ring doorbells og alle Echo-deviser, og etter hvert også da alle Echo's Amazon-deviser til biler, blant annet. Kort fortalt så handler det egentlig om å lage et nytt distribuert internett for, altså for notifications. Ah. Hvis du har sett Silicon Valley-serien på HBO, det er, ja, jeg håper du har sett den, hvis ikke du så har noe å glede deg til i hvert fall. Men han sjefen der i Pied Piper skulle lage da et nytt distribuert nettverk. Man har lenge snakket om å lage et type nødnett i Norge basert på det samme, at hvis du bare låner litt av båndbredden din på din wifi, ikke sant? Og alle sammen, så kan alle sammen connecte seg. Så i prinsippet så betyr det at hvis du har den der Sidewalk-protokollen da, i postkasseløsningen til Amazon, Og det er en åpning, noen som åpner, så er ikke du avhengig av at den skal kunne snakke da med Google Wi-Fi. Nei. For da trenger du mye mer batteri. Ja, ja. Det eneste du trenger er at det kommer noen i forbifarten, for eksempel i bilen, eller at det er noen i nabolaget som har en Ring doorbell innenfor den rekkevidden, så holder det til å gi notifications til deg. Jeg tenker jo sånn som... Så det her er jo like egentlig Apple sin AirTags. Ja, men det blir jo litt sånn... ja, jeg skjønner. Fordi hjemme hos meg så har jeg jo da for eksempel et sånn sticky cam 2 faktisk i garasjen. Ja. Og den doorbellen da. Og de vil jo da være riktig. Nærmere... Postkassa. Postkassa. Riktig. Ja. Og, det, så, og, hvis jeg kan, og hvis jeg kunne da liksom hatt et Sidewalk... enable nabolag som sånn, så kunne jeg, ja, men sånn, da kunne jeg huske... Det hørtes digg ut, et Sidewalk enable nabolag. Ja. Jeg bare tenkte på den tilbake til historien om Purre, som jeg fikk tak i dette halsbåndet med GSM-brikket. Da kunne jeg droppe GSM-biten. Ja. For det er jo GSM-en og SIM-kortet som trekker så mye batteri, at hun kunne bare hatt en liten tile som kun var avhengig av en rekkevidde på 15-30 meter. Ja. Ja, skjønner. Men det er jo ditt det går, vet du. Og nå har vi snakket om 5G i stad også, ikke sant? Altså snart så er jo alt online all the time, hele tiden, uten delay, ingenting. Altså, og det har jo ekstremt mange fordeler også. Er du gæren? Ja, nei, men bra. Så alle, det var Sidewalk. Det var Sidewalk. Var det mer gøy med Amazon? Ja, altså, jeg hadde et poeng her da, som jeg satt opp inn i mine notater, fordi en ting er jo da Always Home Cam Drone, som sier de skal komme. Jeg så på den der mailbox-sensoren, så kan du forhåndsbestille den allerede nå i oktober, så det er tydeligvis et produkt som kommer. Mm. Men jeg, når jeg så noen av disse produktene, så kom jeg til å tenke på liksom, tilbake til forrige Amazon-event som vi diskuterte. For alle de produktene vi tente på da, det er jo sånne der inngripende produkter, det er briller med teknologi, det er ringer og alt mulig. Det er fortsatt litt liksom sånn her by imitation only produkter. Ja. Så jeg lurer på det, liksom sånn, hvor mye av det, for den videoen som du viser i sted også, det er, naturlig nok så viser de den videoen med musikk og ikke lyd, for det bråker jo sikkert noe helt hinsides denne dronen. Igjen, privacy you can hear. Ja. Og den minnet meg faktisk om den dronen, igjen, faen jeg var så deilig at jeg var i Las Vegas. Nei, men der var vi og så på et selskap som lager noen bittesmå, det ligner på den dronen. Ja. Altså det er et stykke aluminium som er helt støpt, bitteliten drone, som var laget nettopp for sånn innefilming og sånn, og den lagde basically ingenting. Ja, for den er ikke større enn sånn. Nei. Ikke sant, og den kunne du ha i baklomma, det var en slags sånn avansert selfie-drone, og han snakket også om noen sånne surveillance-type tankegang da. Okay. For du kunne ha den i baklomma, fordi hele biten var et aluminiumstykke, med propellene inni, alt var liksom inni denne dingsen, og den kunne du bare kaste opp i lufta, zzzt, og den lagde nesten ikke lyd. Hørte du at den ikke lagde noe særlig lyd? Ja, den, altså det var sånn svak summing, men ikke mye lyd.
Men, så seeing is believing. Men jeg tenkte på Echo Frames, jeg tenkte på Echo Loop, og det er jo ikke så lenge siden vi satt og diskuterte på Messenger Amazon Halo. Nei. Som er det armbåndet, ja, som da kunne måle hvor lykkelig man er. Hvor lykkelig man er. Er ikke det flott, så slipper man å føle så mye? Ja, og det er jo da, hvis du tar opp min skjerm, eller har du, var du på vei der? Ja? Der? Nei, jeg skulle jo finne noe annet. Ok, ja. Fordi, altså igjen da, igjen, fet teknologi, hvis det er sånn at okay, de kan måle hvordan kroppen min har det, med da sånn sensorer under, de kan da måle hvor glad jeg er, basert da på tonen i min stemme, og dette igjen fra det største og det mest aggressive retail-selskapet verden noensinne har sett, som vi da i tillegg har lyst til å ha på fingeren, vi har lyst til å ha det i brillene, og vi har lyst til å frivillig betale tusenvis av kroner for å slippe det inn i huset vårt med kameraer og droneteknologi og så videre. Det jeg sitter og leser på et par bøker her nå. Jeg bare kom på, skjønner hva det er jeg søker opp nå, for jeg, når du sa, sjekk nå. Ja. You're on the list. Det er til en dronegreie. Ja, det er det. Ja, for jeg skrev jo inn, registrerte meg med en gang. Ganske kjapt, vil jeg tro. Jeg tipper jo på at ganske mange har fått den her, altså. Men, ja, likevel. Jeg fikk den i går, ja. Så jeg er ikke så redd for det, men poenget var i hvert fall at det virker jo som, i motsetning, ja, sant, til de andre tingene vi har snakket om, så her er det på en måte respons, for den der ringen hørte aldri noe mer. Nei. Thank you for registering. Mm. Ja, ikke sant? That's it. Ja, dette er jo kanskje bare en annen måte å si det på. Og det er det jeg liksom da lurer på, da. Hvor mye av det som kommer. Men det er klart, en ting som slo meg da, det var jo at det virker som om ikke de har liksom tenkt nøye gjennom alt. Da. Så det, for det ble jo spurt av noen journalister på det eventet til denne dronen. Mm-hmm. Så ble det også spurt da, om det her med kommer det til samarbeid med politiet. Og da hadde de først svart ja, og så hadde de kommet tilbake og sagt nei, det gjør vi ikke. Så på det som skjer inni huset skal de ikke samarbeide med politiet, men det som skjer utenfor, der skal de da. Samarbeide med politiet, ja. Ja, for de har jo sånn, de har jo også det som heter, for det er jo en del av liksom konseptet deres, det heter Neighborhood Watch, eller noe, altså, ja, og den kom de med en ny funksjon nå, for den kunne du skru av, for den også var jo mange som ble livredde for. Oi. Ja, det var den. Hør den. Det var den ene kamera som gikk tom for å strømme, men det var ikke så farlig, vi holdt på å bare teste ut om den klarer å følge bilden, følge videofokuset basert på stemmebruk. Ja, det har vi måtte lage. Vi måtte lage noen sånn teite bevegelser. Ja. Så. Men det er gøy. Ja. Jeg blir jo også litt sånn, er det ikke egentlig en fin ting? Jo, men jeg tror det er igjen da med samtykke om du skal tillate det. Og så er det milevis forskjell på, det skjønner jeg, det amerikanske koko-politiet. Ja. Og jeg hadde jo ikke hatt så vanskeligheter med å godkjenne eller akseptere at eventuelle ting som ble fanget opp på mine kameraer ble delt med politiet i Norge, og jeg er lignere med. Nei, ikke jeg heller. Nei. Men jeg ville ha muligheten til å velge det. Og til å begynne med så kunne man ikke velge noe, men det er igjen Amerika. Altså, du hørte den ene gangen hvor jeg virkelig hadde brukt for det der fuckings kamera, ja, når den sykkelen din ble stjålet, hvor vi hadde stablet alle putene fra verandaen foran kamera. Er det mulig? Tenk om de sto på andre siden av gata og visste da, at det liksom, se der nå, nå. Idioter. Nå this is the opportunity. Hæ? Faen, det er morsomt. Eller de sa, this is the opportunity. This is the opportunity. Nei, nå er vi veldig forutentatt igjen. Ja, kanskje de var fra Trondheim? Men det er russere. Eller kanskje de var fra... Nei, det var ikke det. Jeg tror det var Østblokk. Det var jo, vi fant ut at det var russere igjen som hadde brukt seg inn i Stortinget. Det ser du. Ja. Men nå må vi fortsette. Nå har vi brukt mye tid. Altså, det siste Amazon-punktet var denne gaming-greia. Skal ikke snakke masse om det. Luna, den har jeg meldt meg på. Der tviler jeg på at det kommer til å se så veldig mye med det første for mitt vedkommende. Kun tilgjengelig for Early Access, og da kun tilgjengelig for Early Access for folk som bor der i USA. Det vi snakker om er jo en strømmetjeneste tilsvarende Google Stadia.
tilsvarende Microsoft Xbox. Alle er egentlig nå... Altså, ja. Og dette handler om spill. Dette handler om gaming, hvor du da, og det som er kult med det da, det er jo at du gamer rett på skjermen, hvor datamaskinene, serverparkene er på internett, i skyen. Ja, ja. Så du kan da gjøre det, hva det var for noe, de hadde 599 per måned, to kan strømme samtidig, 1080p, altså ikke 4K-oppløsning, 60 frames per second. Ja. Så det, jo, det virker veldig bra, så kjøper du en kontroller for $50, ja. Kobler du opp imot PC-en din, Mac-en din, Fire TV, så har du tilgang til masse spill for $6 i måneden. Ja. That's it. Da hopper vi over. Skal vi gå Google. På Google? Vel, altså, da skal jeg være uhyre kjapt. Jeg holder kjeft. Ja, du kan jo, nei. Nei, kjøp på. Har du Chromecast fra før, da? Du, ja, jeg har, og vi, men det henger og dingler, det henger der. Okay. Brukes ikke noe særlig? Nei. For du har Apple TV hjemme? Apple TV hjemme. Ja, greit. Ja. Det som har vært, det beste som har vært med Chromecast opp igjennom årene, synes jeg, har jo vært at når du da har liksom startet det på mobilen din, og kastet liksom strømmen over da, YouTube-videoen over, så kan du egentlig bare stenge telefonen din, og så tar da Chromecast-enheten over den strømmen. Ja. Det kunne du ikke, og det kan du ikke hvis du kjører AirPlay for eksempel til din Apple TV. Men du har vært avhengig av en smarttelefon, så det nye nå med den nye Chromecasten, det er at den kommer da med en fjernkontroll, og, så kan, og det andre nye er at du kan velge da mellom tre farger. Ja. Fargen på Chromecasten er ikke så himla viktig, for den ligger bak TV-en, så at de hele tatt gidder å ta seg bry med å liksom designe, så det ser ut som en sånn fantastisk fin pebble, som de ville sagt i USA, stein. Ja. Skjønner jeg ikke at de gidder. Nei. Men verdens beste sånn flyvestein. Sånn pop, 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 pop. $50. Men det er klart, med tre farger så får en tre muligheter til å velge fargen på fjernkontrollen, som da kommer med egen knapp for YouTube og egen knapp for Netflix, pluss da egen knapp for Google Assistant. Og så jeg her, hvis jeg skal legge til en ting til, har du kjørt Google Chromecast, så har du kunnet kjørt USB-koblingen rett i TV-en din for å slippe å kjøre ekstern power supply. Men da er du avhengig nå av en ny, såpass ny TV, at TV-USB-utgangen har støtte for 5 watt eller mer, hvis ikke så må du bruke ekstern power supply. Ja, og det er sånn USB, dette leste jeg, tro det eller ei, jeg leste om det her for litt siden. Ja, for du har sånn USB, også en eller annen bokstav, og det har med strøm, blant annet, å gjøre. Jeg husker ikke hvilken det er. A. Nei. B. Ja, det er noe sånt. Samme av det. USB-C er liten. Ja. Ja, men det er noe sånt. Nok om det. Nok om det. Og så har de da endret navnet tilbake nå til Google TV. Så det, altså, det het Google TV for noe tilbake. Ja. Ble endret til Android TV. Nå heter det Google TV. Google TV, ja. Nytt igjen. Og så var det noe Nest Audio. Håper jeg testet. Ja, jeg har, og det kan vi legge ut lenke. Veldig fint. Jeg leser noe. Håper jeg har testet. Jeg leser noen tatt. Ja, ikke sant. Håper jeg har testet. Håper jeg har testet. Sammen med 5 andre Google. Ja, det er Google. YouTube. Google Nest Audio. De har jo da ikke fulgt, de har blitt mer, ja, det er en blanding av rør og kule. For det var en sånn avlang. Rule. Ja, rule. Ja, eller og den Google Nest Audio tar over da for den originale Google Home. Ja. Så den hadde vanvittig mye bedre lyd. Og koster cirka 1000, jeg tror den kostet 1099. Mens Google Home, den originale Google Home, ligger vel ute på elkjøp for 759. Men har vanvittig mye bedre lyd også, by all means. Men tenk på hvor billig det egentlig har blitt. Og så her så vi sitter og bare, og den telefonen koster ikke mer enn 700 000 kroner. Mens de, jo, men altså de, smart, de første som kom, kostet jo faktisk noen tusen. Altså når jeg kjøpte... Første hva? Sånne smart-høytalerne. Ja, men var de store da, eller? Ja, de, altså sånn som den, som vi ikke skal si navnet på. Hun. Ja, ja. Fra ECO, Amazon. Ja, Ekon. Som står bak der. Røret, det er jo et rør. Ja, ja, og den husker jeg, ikke sant, den kostet jo 2500 eller et eller annet sånt. Jo, men hvis jeg hadde kjøpt, altså jeg har jo Google, og de endrer jo navn hele tiden, disse forbanna selskapene altså. Det heter jo Google Home. Max. Ja, det var den største, det er den største jeg har hjemme, men den koster jo godt over 3000. Jo, men den er jo milevis fetere enn den der, og hvis du kjøper den nye nå, Amazon-røret,
Altså den nyeste de hadde, den kostet ikke så mye. Det er bare slo meg at der har prisen falt. Og du kan få fullgod hvis ikke du skal ha liksom den lydopplevelsen. Ja. Så er jo disse små ekkoene og miniene og sånn, de, altså de har jo all den andre funksjonaliteten. Ja, ja, det har de jo. Det er, kun lydkvalitet. Ja, ja, da snakker vi jo liksom om 300-400-500 kroner. Ja. Ja. Ja, da, og det er klart, hvis du kjøper, hvis du kjøper mange av de her miniene, for eksempel, så... For det har jo sånn som du har slitt med det utstyret ditt også. Det med å synke lyd, ja. Det er også litt kult med Google Home-høytaleren. Hvis du har mange minier for eksempel på en flate, for at du skal ha fest, så skal du koble alle sammen til en partygruppe, ja. Så kan du få hjelp til å justere lyden og så synkronisere lyden, slik at når du står på kjøkkenet og har full guffe, så vil du jo da, hvis ikke du synker lyden, i og med at lyden beveger seg litt saktere, skjønner du hva jeg mener? Ja, ja, ja. Så vil du plutselig lyden gå litt henge litt etter i stua som 15 meter lenger ned. Jo, men det er jo ikke på grunn av lydens hastighet. Nei. Fordi dette her... Det er fordi at det er hørselen din. Jo, men det er ikke bare det med... Fordi, altså, Sonos sa jo... Det er liksom det som de klarte det med en gang. Ja. Og det her er sånn som jeg... Når vi snakker om altså, milliarder av transistorer på 4 nanomillimeter, og så får de der fuckings... Atom. Black Magic Design. Ja. Når du kobler lyd inn et annet sted enn bildet, så er det ikke litt i usynk. Det er veldig usynk, ja. Og det er liksom digitale signaler. Ja. Nå trodde jeg du la til en sånn vanvittig mega-Google-rant, men, men jeg skjønner ikke hvorfor du må styre så forbaska mye for å få det der greia. Nei, og det er jo samme her, ikke sant, sånn at det at Google har fått til det, da blir jeg litt sånn... Ja, men det var så enkelt da, for vi hadde fest hjemme, så satt jeg bare sånn, jeg hørte musikken spille, jeg hørte at det ikke var i synk, så kunne jeg bare liksom vri på et lite hjul, altså det vil si... fingeren på skjermen, til jeg hørte at alt sammen var i synk. Ja, men når du da, for vi har Sonos-anlegg, vi har, vet ikke jeg, 5-6 sånne høytalere rundt omkring i hele huset, og de første kjøpte jeg for mange år siden, aldri vært noe problem. Du kjøper en ny, putter den inn, den er i synk, ferdig snakket. Ja, og det får de til. Ja. Og sånn burde det være. Og det er jo fordi de antagelig da vet hva de driver med. Men Google derimot, ja, men det er litt sånn, Google er jo mest av alt kjent for å lage mediocre hardware, synes jeg da. Ja, det er så. Nå sitter jeg jo hjemme med 6, altså jeg har jo mer enn 6 Google-høytalere, men jeg sitter hjemme med 6 forskjellige sånn serietyper, fra Google Mini til Google Hub Max og så videre. Ja, men det er bare sånn... Alt er forskjellig design, farge... Altså, og det er noe greit, men likevel, altså sånn det er nesten så jeg lurte på her, og det blir litt sånn med den Google-greia, at hvis du har 2 Google-høytalere, og du setter opp de, og de ikke er i synk, har de lagt inn... ja. For det er liksom, det er digitale signaler vi snakker om. Ja, ja. Null, altså det er mikro, mini, minisekunder. Jeg skjønner det ikke. Kan noen forklare meg hvorfor? Det kan sikkert noen, og da blir jeg veldig sikker. Jeg tipper at alt løser seg med 5G. 5G? Ja. Bortsett fra da får vi covid, alle sammen. Ja. For det er Bill Gates som står bak 5G. Ja, men du blir jo ikke syk, bare se på, du blir immun, se på Donald Trump. Og så får vi sånne chipper. Ja, se på Donald Trump. Nei, vi skal ikke se på noe Donald Trump. Han skal gå og legge seg. Ja, ferdig om det. Ferdig om det, og ferdig om Google. Men neste er du. Og nå, Microsoft. Vær så god neste. Skal jeg ta den veldig kjapt? Ja, det her kan jeg fint litt om. De lager så vanvittig fine produkter om dagen. Ja, men det er jeg enig i. Ja. Ja. Ja, ikke sant? Fordi det stopper opp for deg på innmaten, gjør det ikke det? Jo, og dette har ikke noe med egentlig, jeg vet ikke. Altså, jeg bytta til Mac når jeg begynte i mitt første byrå i 2000. Ja. Jeg rakk akkurat å få med meg et halvt år med OS 9. Og det var et helvete, ikke sant, å gå over. Ja, men da var det, for da hadde jeg bare brukt PC. Etter det, ikke brukt PC. Men i helgen, var det jeg skulle si, så var det gøy. For da kjøpte en ny PC til min mor, og hun vil ha PC. Prøvde litt forsiktig, skal ikke prøve Mac, mamma? Nei, kjøpte en ny PC. Gud, jeg er glad for Elkjøp sitt opplegg nå. Betalte litt ekstra. De fikser alt. Ga de passord. Snakker sånn, om overvåkning. Jeg trodde du mente at Gud er glad for Elkjøp. Brukte den et par dager. Leverte den tilbake. Jeg sendte over. Fikk brukerne passord av mor. Sendte til Elkjøp. De gikk en liten stund. Fikk jeg PC-en ferdig. Tok den med hjem til mamma. Boom. Alt oppe.
Men, ja, og nei, også den kundeservice-biten på Elkjøp der, den, hva heter den shoppa? Altså det er en shoppa i shoppa, ikke sant, som er ja, sånn teknisk bistand. Ja, den heter, jeg kommer på det snart, men det er veldig bra. Ja, nå kom det. Ja. Det var en liten, vi er ikke sponset, det var bare for hyggelig. Ja, ja, Elkjøp, ja. Ja. Nei, men jeg har forstått sendt avgående et par meldinger til noen som jobber i Microsoft Norge. Ja. Via LinkedIn, som da Microsoft eier. Jeg har ikke fått noe svar, for jeg har bare spurt om det går an å teste ut noen av de produktene, for sånn designmessig sett, både da, hva har jeg kalt det, både Surface X, som er liksom de Surface, altså det er jo det som er iPad-konkurrenten, og da Surface Laptop Go, som da er mer Google Chrome-konkurrenten. Konkurrenten. Og hun, kjenner du, hva heter hun? iJustin. Ja. En YouTube, det er veldig få kvinner som tester teknologi. Ja. iJustin på YouTube ser jeg titt ofte på, ja, for å få hennes perspektiv på hva hun synes om ny teknologi. Og hun digget det produktet der, ja, både designmessig, men også da, sånn lyd- og videokamera, mm, og hvordan, liksom, ja, hvordan det hele fungerte da. Mm. Mens jeg leste jo andre steder også, var sånn, hvis det er et produkt du ikke skal kjøpe, så er det den, for den er dårlig. Men jeg har lyst til å teste både Surface X, og jeg har lyst til å teste Surface Laptop Go. Jeg synes de lager så himla gode produkter, og så tenker jeg liksom når alt til syvende og sist nå, eller i hvert fall stadig mer av det vi holder på med, er via en browser, tenker jeg, hvor vanvittig viktig er det egentlig da, om det er Windows bak der, eller om det er macOS? Nei, og det er jeg helt enig med deg. Og jeg må jo innrømme at jeg blir jo litt sånn, jeg beundrer deg litt for det. For at du kommer jo drassende, du har liksom, nei, nå er det Samsung, nei, nå har jeg en annen telefon, og nå har jeg Windows, og nå har jeg Apple, og nå har jeg Chrome. Og det, men det blir litt sånn sliten av, for det merkte jeg jo helgen nå, når jeg var hjemme og hjalp mor. For det var kjempefint, alt virket, men så skal du, printeren kunne jo ikke de sette opp. Kunne jo ikke de sette opp. Nei. Og da må jeg liksom, og jeg finner jo, for det er jo et helt annet grensesnitt, det er et helt annet greie, og så kommer det inn, og der synes jeg fortsatt nå, det ble nesten litt sånn overrasket over i negativ forstand for da kommer det inn i sånne rare kontrollpanel, ikke sant, sånn bare jeg skal bare finne en til, men jeg fikk det til, veldig fornøyd med det. Jeg er litt lei meg rett og slett for det. Jeg husker da jeg begynte, da jeg gikk over fra Windows back in the days, det begynner å bli en stund siden, så var det en som sa, liksom, ja, hvordan finner jeg ut av det? Så sa han bare at Mac er logisk, mens Windows forteller deg hva som de mener er logisk. Ja. Og jeg er litt usikker på om de har beveget seg så veldig langt unna det. Nei, men du skal ikke så innmari langt under lokket i hvert fall. Nei. Altså selve sånn først å finne, og det er jo flott. Men med en du skal liksom gjøre noe, da blir det sånn. Ja. Mm. Rart. Ja, nå kom det. Ja. Det var... Nei, jeg håper i hvert fall da, hvis det er noen som kjenner noen som faktisk da svarer når de blir... hvis det er noen som kjenner noen som jobber i Microsoft, og som kunne tenkt seg å låne oss et produkt eller to for å teste det ut, så har jeg i hvert fall lyst til det da. Mm. Og da skal jeg ta det siste produktet, da har vi holdt på en time. Jeg sa det på sekunden en time. Ja, det var nesten litt skummelt. Det var nesten skummelt. Ja. Xiaomi... Xiaomi, og der kan ikke du si de lanserte Xiaomi lanserte Mi 10T. Det er veldig gøy. Men altså, det er lanseringen av Mi, altså M-I, tallet 10. Mi er jo den appen du også bruker på Xiaomi Robo. Ja, Mi, og det er vel, er ikke det egentlig bare deres, jeg mener å huske at det er deres... Er det sånn søsterselskap-greier, eller? Nei, men jeg lurer på om det er sånn plapp, altså for å gjøre det litt, for det er jo ikke en kjeft, vi sliter jo nok med Huawei. For jeg har jo det her dashcam, som jeg også kjøpte via AliExpress, tror jeg. Ja, og Mi og det er Xiaomi Mi. Ja, og det jeg tror egentlig bare det er short for Xiaomi Mi. Okay. Ja, men... Du, ta opp min skjerm igjen nå. Xiaomi 10T. Pro? Jeg tror de har gjort det med vilje. Men i alle fall, den telefonen der. Ja, den er. Nei, så du 33 watt, så du? Ja, 33 watt. Wireless. Wireless, det var dobbelt så mye som iPhone. Det de prøvde å få fram med den filmen var at den la det like, altså fortere enn brødristeren ristebrød. Ja, for eksempel. Men 108 megapiksel kamera. Ja. Ja, mot da iPhone 12. Ja. Ja, liksom, 10 ganger mer. 144, det glemte du. iPhone
kom ikke med 120 Hz refresh rate på skjermen. 144 på den. Så for jeg fortsatt på 60 på iPhone. Og de her, se, altså de AI, du som elsker AI, ja, ja, ja. Og du synes alt er fantastisk med AI, den telefonen der bør du bare sjekke. Se nå på de effektene. Light painting. Jo, men sånn som du sa det her med å ta et bilde opp i lufta, ikke sant, for å se på stjernehimmel, de har lagt inn, ja, altså vet du hva, det er så mye fett i den telefonen, til en tredjedel av prisen. Med 5G. Men dette har jeg sagt til deg, Hans-Petter. Der ser du, for den, de kall, altså brandet deres er, ikke sant, det heter Mi Phone. Ja. Men vi skal ned og besøke, det er jo jeg håper å si JCP, kan vi besøke de også? De blir sikkert glad for besøk, men det var ikke det jeg mente akkurat nå. Hei, JCP? Hvorfor sa du det? Ja, fordi jeg skulle si drone DJI. Ah, DJI? Ja. Og jeg tror det var JCP var PR-byrå for Xiaomi. Åja, nei, det er altså, ikke så jeg vet, jeg vet. Nei, men, jeg vet, ja. Men vet du hvorfor kjøpt her da? Ja, de har jo den butikken sin. Ja, men har de telefonen i tillegg, vet du? Det har de. Hadde i hvert fall telefonen. Ja, fordi, de går ned dit og sjekker. Ja, for jeg har spurt, og det er litt sånn shame on ice. Ja, men litt shame on ice. Ja, ja, det var ikke det. Jeg bare tok litt tid, for jeg skjønte hva det var. Shame on ice. Ja, du ser på det. Var det kinesisk? Ja, nei, men ice i hvert fall, som vi er veldig glad i. De hadde jo en avtale med Xiaomi til å begynne med. De hadde faktisk en eksklusiv avtale som teleoperatør i Norge. Men de er ikke lenger å finne på ice.no. Så jeg har liksom da tenkt, lurt på liksom, hvor i all verden kan jeg kjøpe det. Og DJI Oslo, som er da naboschappa til den Xiaomi-schappa som du snakker om hele tiden. Ja. Hva er nettsiden til den schappa der da? Jeg skal finne den. Ja, for den har jeg, ok, så den finner vi etter at vi har skrudd av. Nei, bare snakk videre du. Nå har jeg mer å snakke om, var det ikke det? Jo, jeg har et produkt til som jeg... Ja, skal jeg forte meg som... For nå har jeg faktisk... Har du testet Oculus? Nei, det er veldig lenge siden. Altså, det er sånn forrige generasjon, men jeg hørte nå at... Oculus Quest 2? Ja, det begynner å bli gøy. Jeg har spurt... jeg har jo noen bekjente i Facebook. Jeg tenker liksom det er greit å ikke nevne Facebook-ansatte med navn om det, vet jeg. Ja. For da, plutselig så får jeg mange, jeg får ofte henvendelser, kan du sette meg i kontakt med Facebook-ansatte? Men Rune Pauset heter han. Rune er en fin fyr. Grunnen til at jeg nevner Rune, det var at han kommer på besøk til meg i morgen for å spille den podcast-episoden. Ja, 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 ja. Så jeg møter han en gang i året liksom, for å høre hvordan det står til med Facebook. Ja. Og da har jeg spurt han om han kanskje klarer å skaffe til vei liksom, en Oculus Quest 2 som vi kan teste. Mm. For det er jo den første generasjonen som du ikke trenger. Du trenger jo ikke noe datamaskin eller noe som helst. Nei, for det er det som er dealen. Du trenger vel fader ikke en telefon heller, tror jeg. Jeg tror alt er i. Ja, ikke sant? Det kan vi prøve. Her er den butikken. Jeg tror jeg til og med kan gjøre sånn, så vi ser litt bedre. Den heter mihome.no. Kategorier, smarttelefoner. Og jeg lurer på om det kanskje er derfor. Hva heter den? Den heter jo da... Den har vel ikke kommet til den navnet? Mi 10? Nei, for det er 10. Mi 10. Mi 10? Ja, det er sånn da. Mi 10. Dette ser smart ut. Gå opp igjen. Det må jo være en Mi 10, og så er det da... Nei, det er T Pro som er da den feteste som har akkurat blitt lansert. Ja, men det begynner jo... Men her har de masse gøy. Og så er det prisen, ikke sant? Ja, ja. Og her er det altså helt insane mye greier som er morsomt. Så det kan vi legge ut lenke til. Nå er det jo ingen som skjønner hva vi driver med, men sånn er det litt. Nei, men de blir jo, altså de lager utrolig mye kule produkter, og selv om jeg har et forholdsvis ambivalent forhold til Kina. Ditt forhold til Kina er på ingen måte ambivalent. De er, altså du er et anstrengt forhold. Anstrengt, ja. Ja, ambivalent er sånn. Nei, men, altså, ok, jeg har et anstrengt forhold til Kina, og så har jeg et ambivalent forhold da til kinesiske selskaper, for de lager så sinnssykt mye fet teknologi. Ja, men du er jo ganske skeptisk. Ja, jeg er det. Ja. Og det leste jeg i Aftenposten også, hvor jeg gjort en undersøkelse nå, at tilliten rundt omkring i Europa og verden for øvrig til Kina har gått kraftig ned. Selv i Tyskland, som ikke har liksom noe spesielt sånn, de har ikke noe kjølig forhold til Kina i utgangspunktet. Vi her i Norge. Da hadde du rett, nå måtte jeg slå opp, ja. For det ble ambivalent, det er jo ikke at man er don't care, det er, du har motstridende følelser. Ja, ja, altså på den ene siden så er jeg liksom, på den andre siden,
Schizofren, altså det er helt på grensen. Ja, nok. Vi klarte å presse ganske mye inn på litt over en time. Nå var vi ferdig, Oculus Sladu. Sladu, ja, denne episoden ble spilt inn. Vent da. Jeg skal bare ta oss og sjekke Facebook. Jeg må bare sjekke før vi legger det på. Oculus Quest 2. Den har jeg $299. Det begynner å bli, altså, det begynner å bli rimelig. Jeg bytter til deg. Ja. Her. Det begynner å bli rimelig heftig teknologi til en rimelig grei pris. Du, jeg kjenner jo en, kommer jeg på nå, som er helt, han er liksom sheriff i Norge. Du, feels too good to be true. Og det er produkt fra Facebook. Det er ikke ofte de hører det om dagen, altså. Feels too good to be true, da er det jo det. Da er det antageligvis det også. Nei, det er det ikke. Men du, nei, jeg kom på noe. Jeg kjenner jo en, fantastisk fyr som er liksom guru på HR og VR og AR og alt. Han har alt dette. Kanskje vi skulle hatt med han en gang. Og hatt sånn HR faktisk. HR. Du, også for dere som hører på og ser på, bare sånn for ordens skyld her, klokken er nå snart 22:30 på kvelden. Ja. Det er ikke rart at det... Går litt i sur. Ja, vi... Men skal vi runde av der? Vi runder av der. Ja. Du må ikke finne på å lese. Det var det altså. Jeg prøvde å rette på det, men det gikk jo ikke. Fordi ikke... jeg var delt på feil. Men det er altså 13. oktober. Tirsdag er det. Det er faktisk tirsdag 13. oktober. Ja. Neste episode kommer i midten av november, med stor sannsynlighet da. Ja. Vi prøver å tilpasse oss til beste evne når vi begge to kan spille inn, men også hvis det skjer noen store ting. Store ting, ja. Så nå er det to episoder igjen av året. Fuck you 2020-året. Fuck you 2020-året. Ja. Fuck 2020. Fuck 2020. Du har, altså, du sier at jeg bruker penger på mer rart. Altså, du har jo en, du må jo ha en helt avsindig kolleksjon av hettegensere. Nei, jeg har ikke mange egentlig. Jeg har ikke så veldig mange, altså. Men jeg har jo kjøpt den her og bedt om dette motivet selv. Nei, det skjønner jeg jo. 400-600 kroner eller noe sånt, inkludert frakt og litt sånn ymse. Men jeg synes faktisk... Ikke 2020 var det noe særlig. Altså, da jeg kom med... Det sto ikke til forventningene. Hvem? Det har jo ikke stått i forventning for noen, tror jeg. Liksom, eller, det har jo blitt, noen har jo blitt søkkerike. Ja, noen har blitt søkkerike, og, ja, og jeg synes jo, altså, det har jo vært, skal vi ikke ha noe sånn 2020, eller kanskje vi skal ha det, egen sånn 2020-kavalkade. Altså, det er noe dritt at det har blitt sånn og blitt, men jeg synes også faktisk at det har vært en sånn øyeåpner, og det, har, det kommer til å føre med seg noe godt også, men det er ikke noe tvil om at det er dritt, altså jo, men ikke pandemien, men det nei, er en skjønner hva du mener. Også, det er en del ting som jeg tror at vi kommer til å ta med oss fra dette. Men det skal vi ikke avslutte med nå. Vi burde jo egentlig prate om sånne ting også. Ja. Men for det er jo sånn, vi har blitt hyperdigitalisert, det er jo det mange som bruker å si. Sjokkdigitalisert, tenker jeg. Ikke sant? Tvangsdigitalisert, som jeg pleier å si da. Jeg tar jo alltid den mer negative tilnærmingen til det. Men jeg tror også at den hyperdigitaliseringen da, hvor vi har bare slukt alt vi kan egentlig, har også fått med seg noen negative sider knyttet til at ikke vi er like opptatt av personvern og sikkerhet, fordi vi måtte bare. Ja, ja, absolutt. Men jeg tror at det jevner seg ut da. Dette her er jo hyperadopsjon, det kan dere slå opp nå, men det er jo et av mine favorittuttrykk. Ja. Vi har nå sett hyperadopsjon i live utfoldelse. Ja. Med det så tror jeg nå har vi holdt på i en time, 10 minutter og 32 sekunder. Si hva er det for... Pellegrino? Riccardi. Ja, han sier jo det at we are humans, not zoomers. Ja. Han zoom-fatig. Ja, ja. Jo, men alt det der, alt det der er helt enig. Alle har lyst til å gi hverandre klemmer, vi har lyst til å ha det hyggelige, vi har lyst til å være sammen, treffe andre mennesker, gjøre gøye ting sammen, men vi har også lært at jeg trenger ikke å dra til Bergen for å være med på et dritkjedelig, unødvendig, bortkastet statusmøte. Møte, ja. Ja. Jo, men det er det jeg mener. Men foredrag og konferanse. Ja, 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 ja. Men vi har også lært at, vet du hva, det kommer til å bli digitalt også som et alternativ. Fordi at Trude og Per og Espen og Kari må passe på at det blir balansen i kjønnene her. De kunne ikke komme akkurat på den konferansen. Ahmed og... Ja, det må vi ha med. Og Shahid, hun er lesbisk muslim. Nei, nå skal jeg slutte. Jo, men kanskje hun er det. Og vi lever i et fritt land, fri tro og... Her er alt lov. Yep, alt det er det. Er lov. Love is all. Love is all. Ja, men du, vet du hva? Takk for i kveld.
Takk for i kveld. Vi tar noen på oss, vi ses om en måned. Kanskje du skal klippe litt også. Natta! Natta!